God morgen alle sammen. Klokka er 8:30. Jeg har vært oppe siden i hvert fall 7:30. Men det lå og sjekket Facebook og Instagram og ja, disse sosiale mediene da. Før jeg håpet jeg skulle sovne igjen og sove litt grann. Som dere ser så sveisen er on point. Men jeg fikk ikke sove. Og så skulle jeg gå på badet for jeg måtte tisse. Og da endte jeg opp med å gjøre det her. Jeg endte opp med å vaske badet til kjæresten. Det var liksom... Fordi, hvorfor ikke? Så nå kan man nesten spise ut av den. Jeg ville ikke gjort det, men man kunne sikkert gjort det hvis man følte for det. Jeg er straks på vei hjem fra Petter, men før det så tenkte jeg skulle ta meg litt av den proteindrikken her. Jeg drakk veldig mye av den rett etter at jeg har operert. For du får ganske mye protein. Så da tenkte jeg skulle ta litt av den, sånn at jeg får meg litt proteiner sånn på dagen. Det er også strengt tatt snart tid for lunsj. Jeg var oppe og spiste frokost 8:30, så jeg skal egentlig ha mat nå igjen 11:30. Men jeg tenkte jeg skulle vente og så heller spise sammen med Pia når jeg kommer hjem til meg. Så da blir det proteindrikk først, og så lunsj da litt senere. I går så fikk jeg et av dekselene til Guro. I dag så fikk jeg et som jeg har bestilt meg, bare som er et sånn, på en måte et ombre deksel med, det går fra lys gullbrun til litt brun, og så over til en litt sånn turkis grunnfarge. Det kom litt dårlig av på kamera her, men det er bare en sånn plastikk deksel. Jeg har blitt veldig glad i å bruke sånne type deksler mer enn noe annet, fordi at jeg synes det beskytter telefonen litt bedre. Jeg liker ikke å bruke sånne harde plastikk cover lenger, men jeg er ikke helt klart å ta av case fra telefonen min, så jeg får bare vente litt før jeg begynner å bruke det her. Guro har kommet hjem igjen. Hun sitter og prøver å finne ut hvordan vi kan få lagt inn en rettelse på returkartonglotteri-videoen vår. Fordi at vi har gjort en liten feil, så den byggryn-esken vi brukte, den går ikke som lodd. Det må være drikkekartonger eller ting som har hatt flytende... Det må være kartonger som har hatt flytende væske i seg, som ikke har kulsyrlys, sånn som tomatene og linsene og sånn, og går som returkartonger, men ikke den byggryn-greia, så vi må få lagt inn det i videoen. Men vi er ikke helt sikre på hvordan vi gjør det. Så Guro er fryktelig konsentrert. Sverige. Men vi kjørte den siste. Når vi skulle til... Hva heter det? Trøkkfors? Trøkkfors? Vi er på vei til å, ja, hva skal vi? Vi skal fikse på Ruina. Ja, og hvis dere ser, men det synes ikke ordentlig, men her er det en vei som heter H. Kildalsvei. Der skulle jeg ha bodd. Ja, vi er G. Kildal og P. Kildal, altså. Ja, ja, men Kildal er Kildal. Du kan hete Pia, og jeg kan hete Guro. Neida, vi heter Pia Guro, det er bare H. Nestrum. Ja, det er alltid det jeg sier når noen spør meg. Guro, hvordan staver du navnet ditt, og så sier jeg du, ja, det er med stum H, sier jeg da. Det er akkurat sånn som du sier, det er bare H når stum. Ja. Magen min lager rare lyder, sorry. Det er ikke noe nytt, Guro. Nei. Lukk opp igjen, Guro. Åh, hjelp! Det er det du kaller kreativ filming, Pia. Ja! Hvor nærme øyeeple etter Pia og Guro kan vi komme, liksom? Jeg liker hvordan du tar feil av deg selv. Mm-hmm. Ja, men jeg er ikke vant til å si min egen navn, da. Ja, det var kaldt.
ser som du blir smurt sammen med flytende, eller smelter sjokolade i øynene dine, Gro. Det hadde jo vært fabelaktig. Sånn jeg følte når jeg satt og tok på meg den neglelakken her i går. At du smurte sjokolade på fingrene? Mhm. Ja. Bruke en brynspenn for å liksom lage rammer rundt brynet. Mm. Liksom bare sånn veldig lett da, ikke noen sånn harde streker. Mm. Så pleier jeg å fylle inn med pudder, og så bruker jeg en sånn bryngelé helt til slutt for å sette hårene på plass. Mm. Da får du sånn perfekte bryn. Aha! Det tror jeg ikke at jeg har for perfekte bryn, altså. Jeg er alltid så redd for at det skal se ut som jeg liksom... Ja, sinna. Ja, at det skal bli så kjempemørkt, altså, mm. Fordi at jeg går litt bananas. For jeg har liksom på følelsen at jeg har gått bananas når jeg bare har tatt litt grann, liksom, så bare sånn, oi! Mm. Jeg tror det også er en sånn vanesak, for du er ikke vant til å se deg selv, eventuelt mye mørkere bryn, da. Mm. Så da blir det liksom sånn, oi! Ja, for jeg har jo det siste begynt å bruke en sånn brynspenn i tillegg til den Easy Peasy Brow Gelen fra Make Up Mecca. Mm. Og det var i begynnelsen der, så bare sånn, oi, nå har jeg overdrevet litt, men så hadde jeg jo egentlig ikke gjort det. Å, ah, den lukter så godt. Mm. Fra Anastasia. Ah. Sånn er veldig, veldig fin. Se forskjell på liksom hva bryngelé gjør. Vi syns litt. Det ble litt senere enn vi hadde tenkt. Men så koselig. Nå synes vi ikke, men det går. Dere hører oss. Nå har vi bare sittet og skrevlet. Ja. Hører du huet på hverandre? De siste to timene har det bare vært skrevling, men så fornøyd med øynbrynene. Jeg har fikset øynbrynene mine for første gang. Så her kan vi stå. Ja, ellers kan vi dra hjem om dagen. Sant. Vi kan ikke det, ja. Så nå er klokka 10:30. 10:30? Nei, klokka 11. Snart 11:30 er den. Så 2,5 timer har vi sittet. Ja. Klokka er 3:30, ja. Det er så snart 11:30 var det timing. Før vi dro til Caroline i dag, så var vi innom en som heter Helene, som spurte om vi ville ha noen filmer av henne på Instagram, og ja, sa jo ja til det da. Jeg fikk Rio. Den filmen er bare dritkul. Så fikk jeg Hercules. De er jo 35, så det er jo sånn nummer på den. Så da har jeg en til samlingen min. Corpse's Bride, den har jeg aldri sett, så det skal jo bli litt kult. Surf's Up er også veldig fin. Kung Fu Panda 2 har jeg aldri sett. Rango. Jeg husker faktisk ikke om jeg har sett den, men jeg tror ikke jeg har sett den. Og så The Pirates. Den her har jeg hørt om, jeg har ikke sett den. Frozen, eller Frost. Frost, faktisk. Frost. Den her har jeg jo på DVD, men er det her en ting som jeg ikke, som det ikke gjør noe å ha en til av, så er det den her. Så er det Aladdin spesialutgave, og Røvernes konge, det her er vel nummer 3 eller noe sånt nå, tror jeg, i Aladdin, for nummer 2 er vel den der Jafar vender tilbake, eller hva han heter for noe. Mm. Kugjengen, enda et nummer. Woohoo! Happy Feet, åh! Den er jo så søt. Simpsons The Movie er vel ikke helt noe for meg, men det gjør ikke noe. Boog og Elliot. Jeg har hørt om dem her, men jeg har ikke sett den, så det skal bli spennende. Over hekken, den er kul! Og så den ville lovefesten. Tror jeg ikke jeg har hørt om engang. Og Slipp Jimmy fri. Hvorfor har jeg hørt om den her, Gro? Var det noe sånne store greier når vi var yngre? Den her? Jeg vet ikke hva. Ja, altså, den har jo kommet. Den kom for noen år siden, men jeg vet ikke om jeg vil si at det var liksom når vi var yngre.
Nei, jeg bare husker. For yngre var vi jo da, seriøst, men... Skal jeg sjekke når den her kom? 2006, så det er 10 år siden han kom da. Vi er hjemme, Guro er veldig trøtt. Så, og så klarer jeg hodet. Men jeg skal snart gå og legge meg. Jeg skal bare få hengt opp uniformen min til den tørken i morgen. Jeg er så utrolig fornøyd med brynene mine. Og det er alltid veldig uvant å se seg selv i speilet, eller på bilder eller noe sånt, når man nettopp har fikset brynene. Men sånn skal det være. Caroline, som vi var hos, hun er faktisk en som jeg kjenner fra gammelt da. Altså, hvor gammel kan det bli? Men altså, Caroline var fadderbarnet mitt når jeg gikk på Meløs på barneskolen. Når jeg gikk i 7. klasse, så begynte hun i 1. klasse. Og da var jeg fadderen hennes. Og det er sånn skikkelig merkelig å tenke på, men det er så hyggelig. Men hun har i hvert fall nå fiksa både meg og Pia veldig fine på bryna, og jeg er utrolig fornøyd. Pia også. Som jeg sa, litt uvant, men det går seg til etter et par dager, så blir du vant til å se det. Se her, enda en som er fornøyd med bryna sine. Jeg har endelig fått fiksa på bryna! Yes! Og det som er, altså, når hun napper, så jeg ligger sånn, ikke sant? Ja, men jeg merker det bare på det ene øyet. Ja, det ene øyet er alltid verre enn det andre. Men også drenner tårene mine så veldig. Gud, og drukna. Det var ikke det, jeg drukna da, men jeg hadde, fordi at jeg lå med øya igjen, så jeg følte at tårene samlet seg opp i øyet. Men anyway, that's not the point. Poenget er at vi er veldig fornøyd, og Caroline driver salong hjemme hos seg selv i Moss. Så hvis dere trenger å fikse bryna, så kan dere jo kontakte opp i e-mail og forhøre dere om priser og ledige timer og sånn. Og det er da carolinetoledo.makeup@gmail.com. Vi skriver den under her, hvis dere lurer på hvor dere kan sende mail. Nå må jeg huske på å ta uniformen min, for at jeg kan ikke gå med klissvåt uniform på jobben i morgen. Det tar seg ikke ut. Da sier vi tusen takk for oss. Det ble litt lengre hos Caroline enn det som var planlagt, men det var så hyggelig å sitte og prate og skrevle. Fordi Caroline er en utrolig søt og hyggelig jente. Hun driver også YouTube. Hun er... utrolig flink med sminke. Vi kan også linke kanalen hennes under her, hvis dere har lyst til å gå og sjekke ut. Tusen takk for i dag. Tusen takk for at dere så på. Håper dere hatt en kjempefin dag. Og så skal vi gratulere Hanna med dagen, som var i går. I dag. Gratulerer med dagen, Hanna! Gratulerer med dagen, Hanna! Håper du har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi alle sammen i morgen. Ja da! Vi må selvfølgelig også få gratulere Helene med dagen i dag. Hurra! Bestevennina vår har bursdag, og siden ikke vi har fått sett henne i dag, så må vi jo da, det er skikkelig uvant å se på øynbryna, så må vi bare si gratulerer så mye med dagen. Jeg vet at du sikkert har hatt en kjempekoselig dag sammen med gullungene dine og Peder, men vi sier at vi håper at du har hatt en fin dag allikevel, vi. Ja, kjempeglade. Glei deg!